I dag jeg i Spydeberg for å teste agility. Og jeg skal møte Michelle. Hun skal ikke trene meg, selv om jeg kanskje hadde trengt det. Hun skal trene meg som skal trene hun. Dette greia mi. Hadde du bare lyst på kos og snacks, du? Ikke trene? Du er lik meg. Bare lyst på snacks og kos. Ingen trening, ja. Skal vi bare gå og slappe av på sofaen i stedet? Ja. Voff, hvis du er enig. Voff. Og da går vi her, ved nummer én. Ja. Og så setter du hunden da rett på, for det er en rett linje. Ja. Å ja. Her er det viktig også å tenke hvor hunden går hen, og hva hunden ser. Ikke sant? Ja. Når vi flytter oss. For vi vil ikke stå i veien for hunden. Nei, så jeg kan på en måte ikke løpe sånn her, og så gjøre sånn her. Fordi da skjønner ikke den at... Jo, den gjør det, men hvis du stopper der, ja. Hvor skal du løpe videre? For du skal styre hunden her nede. Sånn her, ja. Da står vi her, et stykke unna, og så går vi hånda ut, for vi viser hele tiden hvor hunden skal den. Ja. Og da er det to, og så er det tre her. Ja. Fire er på baksiden av det indre, her. Så hunden skal komme herfra og hoppe det sånn her. Ok, ja. Og fem er jo det. Ja. Nei. På plass. Slalom. Nei. Ta høyre benet først. Åja, høyre benet først, ja. Ja. Og så tar du sånn, og så går du. Slalom. Bra. Bra. Veldig fint. Vent, der er den. På plass. Nå gjør du det litt vanskelig for meg, min kjære. Skal vi se, prøver vi igjen da. Ja, veldig bra. Ja, slalom. På plass. Slalom. Felix, kom inn. På plass. Bra. Slalom. Nei, nei. Du, se her, vær så god. Ok, da prøver vi en. Det her er premieren, Felix. På plass. Bra. Slalom. Ja, veldig fint. Og så bølgen. Ja. Å Gud, da glefser jeg. Veldig bra, da kan vi begynne på banen. Ja. På plass. Bli. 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 Sånn ja, bra. Si det. Felix, nå er ikke jeg, du er helt på lag. Så nå må vi bli enige her. Skal vi gjøre dette her ordentlig? Ok. På plass. Dekk. Dekk. Og så ber du om å bli der. Bli. Bra. Bli. Bli. Ja! Nei, nei! Og du sikler også, ja. Gud av meg. Det er mye spyttproduksjon. På plass. Bli. Nå prøver jeg å puste med ham. Ja, det er bra. På plass. Dekk. Bli. Du, nå var det nesten, men nesten skyter ingen mann av hesten, så vi prøver igjen. Felix, på plass. Ja! Ja! Gjennom, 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 gjennom! Bro, bro, bro! Rolig, rolig, rolig! Hopphjul! Ja! Bra, Felix! Kjempebra! Nå skal han få litt vann. Ja, Gud, jeg trenger også litt vann. Ja. Her er jo også, det blir jo, vi blir tørste, hundene blir tørste. Jeg tar litt lengre pause, Felix. Det går bra. Drikk vann. Å, Gud, jeg merker at man må ha god løpekondis, altså. Det var ikke bare det der. Nei. Ja. Nå er jeg jo litt sånn stresset, fordi dette er eksamen i agility for meg. Fordi nå har jeg jobbet med Felix, som var
som var veldig sånn vant til løypa, så jeg trengte ikke gjøre så mye. Så nå blir det veldig spennende å se hvem denne Blue er. Michelle sa at Blue var veldig rask og raskere enn de som har vært her i dag. Så jeg er veldig spent på det, altså, om det her går. Fordi jeg hadde trøbbel nok som det var, og jeg var redd for å bli sliten. Nei, Gud! Hei! Hei, du! Hei! Hei! Hyggelig å hilse på deg. Magnus heter jeg. Er det du som er min eksamenshund? Ja! Ja! Inn, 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 inn! Nei, men Gud av meg! Ja! Over, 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 over! Inn, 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 inn! Det var ikke helt dit jeg ville. Ja! Over og... Nei! Å, Gud, går det bra? Ja, og så... Nei! Over! Over! Nei, gjennom, gjennom! Sånn, ja. Uff. Det gikk helt vondt av deg. Jeg vil begynne på nytt, Blue. Kan jeg gi han en godbit nå, eller? Ja, det er bare hinder. Det er derfor pinnen er løse, og at vi har hinderholdere. Jeg fikk jo den midt i trynet, da. Ja! Over! Hit, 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 hit! Her! Her, ja! Gjennom, gjennom, gjennom! Gjennom, gjennom! Bro, bro, bro! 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 Bro, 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 bro! Bro! Rolig, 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 rolig! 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 Bli! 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 Ja! Venstre, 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 venstre! Høyre, høyre, høyre! Bli, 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 bli! Høyre, høyre, høyre! Gjennom, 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 gjennom! Bom, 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 bom! Bom, bom! Rolig, rolig, rolig! Fram, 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 fram! Ja! Der, ja! Kjempebra! Oi! Sånn! Ja, jeg kjenner det i beina, og kjenner det i stemmen også. Jeg har ropt så mye. De veldig rare navnene hele dag. Ja. Blue og Baileys og... Men den siste runden her var veldig bra. Ja. Den var det. Nå føler jeg at jeg har forstått hva du snakket om helt på starten av dagen, med sånn kroppsspråk og sånn. Ja. Å Gud, se på hun der i frekkassen der! I dag har jeg trent agility med disse fantastiske hundene her. Baileys! Baileys! Sitt! Takk! Blue! Kom! I dag har jeg trent agility. Jeg har lært hvordan man håndterer agility-sporten og disse fantastiske hundene her. Jeg har hatt det kjempegøy og skal fortsette å kose med disse hundene resten av kvelden. Vi ses i neste episode.